bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kønn? Lene Elise Bergum har vært budbilsjåfør. Man blunker over 4 millioner ganger i året. Helt unikt, men du kunne. Yeah! Ok, stopp. Stans, noe ikke riktig. Vi har jo hele perioden vi har hatt fun fact-spalten sagt blant annet det flere bakterier i munnen enn i rumpa. Vi har også sagt Lene Elise Bergum har vært budbilsjåfør. Ja. Dette var en mail vi fikk inn i forbindelse med fun fact-spalten. Fra han, tror jeg. Han jæveren der, innbiller vi oss. For jeg har jo sagt det som en sannhet at Lene Elise Bergum er budbilsjåfør. Men skal vi prøve å finne ut av det? Ja, kanskje vi skal gjøre det. Bjerte, hva synes du? Kanskje vi skal gjøre det. Ja. Ta vel imot Lene Elise Bergum! Hei! Hei, Lene. Hei, gutter. Det er nesten som å se deg i hodet over vannet, den utringningen der. Åh, det er så deilig å se det. Fordi at du har ikke en dritt på det å gjøre. Her må du bare komme rett på TV. Ja, ok. Jeg skjønner. Vi har, men jeg må spørre deg altså, vi har jo sagt mange ganger her nå at du er budbilsjåfør. Har du vært budbilsjåfør? Jeg vil gjerne være med og altså, diskutere litt størrelse. Ok. Fordi at det har vært en bil, det har vært en dame bak rattet, men firmaet tror jeg ikke vil kalle seg budbil, for dette var en periode der jeg bodde i Kristiansand, der jeg måtte ha litt ekstra gryn, luksusfellen holdt på å ta med, og da var det posten. Posten var det, vet du. Midt i blinken for dere, selvfølgelig. Og når jeg kom der på jobb første dag, så står der da dere en 7,5 tonner med lift og det hele, og jeg med lysefletter og greier inni dette. Så jeg skjønner at det er en story. Så du har aldri kjørt budbil, men du har kjørt lastebil? Jeg har kjørt lastebil. Lene Elise Bergum har kjørt lastebil, mine damer og herrer. Hem. Så det var ikke helt riktig. Så da, ok, så vi må egentlig gjøre om på den jinglen. Ja, for jeg synes jo at Lene skal få synge selv og ja. Si at du har vært lastebilsjåfør i jinglen, for det er det riktige. Ja. Ok. Ok, da kjører. Er du klar, Lene? Jeg må prøve. Jeg skal okay, henge med. Ok, vær så god, frikastingsorkestret. Hey! Det er flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Jeg har vært lastebilsjåfør. Hey! Helt unødvendig å kunne. Det er flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Jeg har vært lastebilsjåfør! Lene,